Hei og velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Janneke, og I dag skal dere få møte min gjest Marie Gunnestad, som blir kalt legen som så lyset. Marie utdannet sykepleier og lege, og har jobbet som allmennlege I mange år før hun møtte veggen på grunn av stress. Og for 3 år siden så hadde hun også en spirituell oppvåkning, da hun oppdaget loven om tiltrekning. Og I dag så jobber hun som Law of Attraction Coach, foredragsholder, og hun driver også klinikken Health Optimizing på Stabekk. Og I dag skal vi dykke dypt ned I alt om helse, og hvordan vi virkelig har kraften til å påvirke vår egen helse, og loven om tiltrekning og manifestasjon. Så la oss møte Marie. Hei Marie, velkommen skal du være. Hvordan har du det I dag? Hei Janneke, tusen takk. Og jeg har det veldig bra I dag. Jeg veldig spent på å prate med deg, fordi at det ikke hver dag jeg snakker med en lege, og en som har på en måte den utdannelsen. Du utdannet innenfor sykepleier, altså du utdannet sykepleier og lege, og vært allmennlege I mange, mange år I lang tid. Men nå har du en litt mer ukonvensjonell tilnærming til helse og kroppen, og du til og med loven om tiltrekning coach. Og jeg synes denne kombinasjonen var veldig spennende, og jeg gleder meg til å høre om I dag hva slags perspektiver du har på kroppen og helse. Og jeg vet at dette kommer også fra en personlig erfaring, at du hadde en oppvåkning gjennom en depresjon og angst, og det ser jeg veldig ofte, at veldig mange har oppvåkninger gjennom noe tøft som skjer. Så kan ikke du fortelle oss, for de som nye til deg og ditt arbeid, hva var det som egentlig skjedde fra det å ha en fast jobb som lege, en super jobb, og hjelpe andre mennesker, ikke sant? Being of service, og plutselig så møtte du veggen, og noe endret seg. Jo, det kan jeg godt. Da må vi jo hele 10 år tilbake. Jeg må jo bare tenke, jo, det var I 2010. Da hadde jeg det som mange kanskje ville se på som drømmelivet. Da. Jeg hadde min egen praksis som fastlege med full liste. Og jeg var lykkelig gift og var mor til den gangen hadde jeg 1 barn. Og egentlig så skulle jo alt ligge rette for å ha et helt fantastisk liv. Men det var ikke helt sånn, det var kanskje litt sånn fra utsiden, men fra innsiden så var det for min del som fastlege, og sånn tror jeg det for veldig, veldig mange fastleger, utrolig mye stress på jobben, og sønnen min var jo 1 år gammel den gangen, og jeg dro hjemmefra sånn I 7:15, og kom kanskje, hvis jeg var heldig, hjem til han skulle legge seg ved 7-tiden. Jeg hadde en mann som kunne hente og levere I barnehagen, så det gikk greit, men jeg fikk jo ikke se barnet mitt. og I tillegg så hadde jeg lang venteliste som gjorde at jeg var stresset hele tiden mens jeg hadde en klient inne på kontoret, så satt jeg og tenkte på å ta igjen tid som jeg lå etter, og det var veldig mye stress som bygget seg opp over tid. Og så kulminerte det litt sånn da faren min døde veldig brått, sånn 2 timer av hjerteinfarkt. Og da skulle jeg jobbe 100% som fastlege og rydde opp I et dødsbo. Og det ble rett og slett for mye, sånn at jeg gikk rett inn i veggen, for å si det sånn, med angst og depresjon. Så dette her var sommeren 2010 at det skjedde, og jeg prøvde jo da frem og tilbake I et års tid å komme tilbake til den jobben som fastlege. Jeg hadde akkurat hatt svangerskapspermisjon, så hun som hadde vært vikar for meg mens jeg var I permisjon, hun var tilgjengelig og kunne steppe inn når jeg ikke greide mer og ble sykemeldt igjen og frem og tilbake I 1 år. Så sånn utover våren 2011 så begynte jeg å skjønne at dette går ikke. Hvis jeg skal ha et liv som jeg trives med og som bra for meg, så må jeg se på hva jeg kan endre. Og jeg begynte å skjønne at jeg kunne ikke ha den jobben som fastlege, fordi jeg taklet det ikke. Det var for mye stress for meg da. Men det var liksom, da ble på en måte den angsten enda verre, for jeg følte jeg sviktet så mange. Jeg sviktet pasientene på lista mi, og jeg sviktet
Jeg jobbet på et stort legekontor med 8 andre leger som jeg følte hadde tatt meg inn i varmen og satset på meg at jeg fikk lov til å jobbe der, så jeg følte jeg sviktet dem. Og det var liksom en veldig sånn stor nederlagsfølelse, så da sommeren 2011, det var da var jeg veldig langt nede. Da var det sånn at jeg på meg så artet det seg sånn at jeg ikke sov. Og som lege så kan du tenke deg at jeg hadde tilgang til sovetabletter. Så da er du ganske stressa når du ikke får sove, når du til og med tar sovetabletter. Og jeg var liksom inne i en sånn boble hvor alt var helt forferdelig. Jeg kunne ikke se verden lenger enn til hit. Så egentlig så var vel mannen min alene for. Jeg var liksom, jeg kunne ikke se noe annet enn hvor forferdelig jeg selv hadde det. Og det som faktisk litt sånn snudde for min del, det var jo når vi kom til 22. juli 2011. Fordi da var det som om noen stakk hull på den boblen, og så så jeg at det er en verden rundt oss, da, eller en verden rundt meg. Så selv hvor forferdelig det selvfølgelig var, så var det for meg en lettelse å få fokus vekk fra meg selv. Så da kunne jeg på en måte begynne å puste lettere og se videre, da. Men det var ikke helt, det gikk egentlig lang tid fra da til jeg egentlig hadde en sånn spirituell oppvåkning, fordi, ja, jeg må ta litt annet. Ja, fordi at det, jeg leste en artikkel du hadde blitt intervjuet, tror jeg det var, og da sto det at du, jeg vet ikke om det hadde med depresjonen eller oppvåkningen å gjøre, men ubevisst så trodde du det hadde noe med å gjøre at du hadde gitt ut medisiner som gjorde vondt verre til pasientene, og den synes jeg er veldig interessant å snakke om. Ja, det synes jeg også er veldig interessant, og det er jo på en måte noe som har kommet til meg altså senere når jeg tenker tilbake da, ikke sant, og etter at for dette her var jo som sagt i 2010-2011, og så gikk det en tid hvor jeg jobbet jo som sykepleier i hjemmesykepleien, for jeg var altså sykepleier fra før. Men så hadde jeg en sånn oppvåkning da, for akkurat 3 år siden, høsten 2017. Og da falt jo verden veldig på plass, og da fikk jeg det større perspektivet, og kan liksom se det at jeg tror at jeg som fastlege visste på et høyere plan kanskje, at det jeg gjorde ikke egentlig, altså jeg så jo at det ikke egentlig nyttet å bare skrive ut medisiner med masse bivirkninger. Det var jo ikke sånn at pasientene ble verre, det holdt jo ting i sjakk og kunne dempe symptomer, men de ble jo ikke bedre. Veldig sjelden, eller hvis de ble bedre, så ville de jo ha blitt bedre av seg selv uansett, hvis det var influensa eller noe sånt. Sånn at jeg tror at man vet jo veldig mye mer innerst inne enn man kanskje alltid er klar over selv, og at det også var med til hvor å påvirke hvor dårlig jeg følte meg den gangen da, at det å skrive ut medisiner, det er egentlig ikke sånn jeg ser det nå, helbredelse. Og ikke sant, når man snakker om purpose og sånn, så merker jeg veldig godt at min purpose i dette livet er å helbrede. Sånn at det var ikke in alignment. Nettopp, det er interessant det der, at det er noe inni oss som vet noe, og når vi går på akkord med det, så kan vi gjøre det en ganske lang tid, men plutselig så stopper det rett og slett opp. Altså, kroppen sier ifra. Og det tror jeg du også snakker en del om, dette her med at hva som skjer når vi ikke er oss selv, at det faktisk setter blokkeringer, altså når vi setter på en maske og lever ikke vår sannhet da, så kan det skape faktisk fysiske problemer? Ja, over tid så kan det det, absolutt. Fordi at vi er jo vesener i bevegelse, og det skjer ting hele tiden. Og hvis man har ting som gjør at den bevegelsen som skal flyte stopper opp, så kan det over tid manifestere seg i fysiske ting, sånn som alt kan manifestere seg i fysiske ting. Ikke sant? Så hvordan, kan du fortelle litt mer om oppvåkningen din? Altså, hva slags oppvåkning var det? Hvordan opplevde du den? Hva våknet du opp til?
Ja, jeg hadde fått en sånn Facebook-reklame for å ta en utdanning til å bli noe som heter Law of Attraction Coach, altså loven om tiltrekning coach. Altså du så en reklame, mener du, på Facebook? På Facebook. Ok, ok, ja. Ja, til en sånn amerikansk Law of Attraction guru. Og jeg visste ikke hva dette her var for noe. Men jeg hadde sett den filmen The Secret en sånn 6-7 år tidligere. Jeg husker jeg så den og syntes at den var forferdelig interessant og sånn, men jeg skjønte jo ikke greia da, ikke sant? Sånn at jeg gikk jo bare videre og tenkte ikke noe mer på det. Og så kom da denne Facebook-reklamen, og så tenkte jeg det at det, for jeg var litt sånn der, hva skal jeg egentlig gjøre? Jeg tenkte at jeg orket jo ikke å jobbe som fastlege igjen. Det ville ikke sette meg selv i en sånn situasjon. Og jeg jobbet som sykepleier i hjemmesykepleien, men der hadde vi også hatt omveltninger, og det ble stadig større press. Og jeg var veldig sånn, jeg må passe på meg selv, så jeg ikke møter veggen igjen. Så jeg var litt sånn på søken, og så kom det. Og da tenkte jeg det at, ja, men å være coach, det er jo sikkert fint. Og så lærer jeg litt mer om den der law of attraction, da. Sånn at jeg visste ikke egentlig hva det var jeg gikk til og hva det var jeg kjøpte meg inn på da. Og så hadde vi da den første kvelden med undervisning over nett, og hun læreren sa noe om at vi måtte ha en krystall ved siden av oss når vi hadde klienter og sånn, for ellers kunne vi ta til oss dems energi. Og jeg tenkte liksom men så etter at den første kurskvelden var slutt, så begynte jeg å google det som sto på pensumlisten. Og da var første boken Ask and It Is Given av Jerry og Esther Hicks. Og jeg var helt grønn, jeg hadde ikke peiling, sånn at jeg googlet det og skjønte ikke hvorfor det kom opp Abraham når jeg googlet Jerry og Esther. Jeg regner med egentlig kanskje at mange av dine seere vet hvem Abraham er, men hvis ikke så kan dere google det. Ja. Så, la oss si at det er en av de største i verden som kanaliserer, da. Esther Hicks kanaliserer en being, det er jo lettere å si dette på engelsk, som de kaller seg selv Abraham da. Ja. Så da fant jeg et sånt YouTube-intervju med Esther Hicks, hvor hun fortalte historien om hvordan dette hadde kommet til, at hun begynte å kanalisere Abraham, og jeg tenkte jo også, kjære vene i all verden, hva er det jeg har gitt meg ut på? Det er bare... Jeg synes det er modig. Ja. Nei, men så tenkte jeg, da hadde jeg jo betalt, ikke sant? Og det var et ettårig kurs, så jeg måtte jo bare... Og så greide jeg ikke slutt å la være å tenke på det. Jeg synes det var veldig spennende også. Det var noe i meg som bare, dette var jo skikkelig. Jeg greide ikke å la være å tenke på det. Og så fant jeg ut at den boken, Ask and It Is Given, var på den lydbokappen Storytel på norsk. Så da begynte jeg å høre på den mens jeg var i tur i skogen, og da hadde jeg en sånn oppvåkning hvor jeg følte at herregud, denne forklaringen på hvordan ting henger sammen, den stemmer, den må stemme, fordi alt henger på greip, det er ingen røde tråder. Og jeg gikk og tenkte, ja, men hva med, hvordan henger det sammen med det og det? Og så fikk jeg svar i neste setning på lydboken som jeg hørte på. Så det var sånn, som på en veldig sånn, wow, for min del da. Helt fantastisk. Så det resonerte rett og slett som sannhet med en gang du hørte det, så bare kjente du at dette, ja, det er for meg, ja. Ja, så da trodde jeg jo at jeg aldri skulle komme til å jobbe som lege igjen, når jeg liksom, fordi plutselig når man liksom får dette synet på ting, så skjønner jeg jo hvorfor tarotkort fungerer, hvorfor astrologi fungerer, hvorfor healing fungerer, ikke sant? Så, og at vi kan helbrede oss selv, ikke sant? Og at medisiner bare gjør vondt verre. Og var da din tanke at nå er jeg så langt fra på en måte medisin eller skolemedisin at nå er det ingen vei tilbake, altså dette her vil aldri bli akseptert, de her verdenene går ikke sammen, var det sånn du tenkte? Ja, det var sånn jeg tenkte, og jeg tenkte det at jeg vil ikke være den som skriver ut farlige medisiner mer, det har jeg gjort nok. Ja. Du kaller det altså farlige medisiner? Ja, det er selvfølgelig grader. men egentlig så har vi jo ikke behov for
får noen medisiner. Ikke sant? Det er jo sånn at hvis du har en smerte, så er det fordi kroppen prøver å fortelle deg noe. Du kan ta parasett, men da demper du jo den beskjeden fra kroppen. Eller hvis du har feber, så er det også fordi kroppen trenger det, og du tar en parasett som liksom ikke er så farlig medisin, men det kan være farlig å dempe det symptomet, fordi da får ikke kroppen jobbet med det den skal, som den kanskje trenger en høyere temperatur for. Interessant. Hvordan har du nå i dag klart å kombinere det? Fordi at du sitter jo i legeoutfit. Jo da, nå er det sånn at jeg jobber for en ny franchise som heter Health Optimizing, som er i ferd med å utvikle seg internasjonalt, men stammer fra Bergen i Norge. Så, og da var det sånn at når jeg da hadde tatt dette Law of Attraction-kurset ferdig og skulle begynne å jobbe som Law of Attraction coach, så måtte jeg jo ha en blogg. Og da ordnet jeg med det og skrev blogginnlegg hver dag. Og så var det da sånn at jeg ble kontaktet av den ene av de to grunnleggerne i Health Optimizing, som hadde lest et av blogginnleggene mine. Så det er to stykker, en som er for den vitenskapelige delen, og en som er for den økonomiske delen. Så da var det Roger Holad heter han, som jeg møtte og ble presentert for konseptet. Og så dro jeg da til Bergen og ble vist rundt på klinikken der til Thomas Aksnes, som er den andre grunnleggeren. Og da var det jo et spørsmål da, om jeg ville starte en klinikk i Oslo, fordi de trengte en lege til å starte en klinikk da. Så da måtte jeg jo tenke over det en stund, men egentlig så ble jeg vel ganske solgt når jeg var i Bergen og fikk høre filosofien bak og tanken bak og se alle instrumentene og teknologiene. Så. Ja, for hva er filosofien og teknologien? For jeg skjønner at det er en annen. Altså dere jobber med helse da. Ja, så hva slags folk kommer til dere? For eksempel kommer man hvis man er forkjølet eller syk eller alvorlig sykdommer, eller ja, fortell litt om hva dere gjør. Du, de som kommer til oss er enten de som ikke greier, som ikke helsevesenet generelt har greid å hjelpe, som ikke kommer noen vei og som har blitt gitt opp, men som kanskje ikke gir opp seg selv da, ikke sant? Eller folk som er opptatt av helse og hvordan de kan optimalisere helsen sin da, og finne ting kanskje før det har blitt noe. Så det handler veldig mye om forebyggende helse, at vi kan oppdage ting på et så tidlig stadium at man kan gjøre mottiltak før det har blitt til noe alvorlig. Så filosofien bak handler om at kroppen alltid gjør de riktige tingene, sånn at hvis kroppen har valgt å heve temperaturen eller for eksempel blodtrykket, så må man prøve å finne ut hvorfor. Fordi kroppen er en så utrolig intelligent maskin. Jeg pleier å si at det ikke er den mest avanserte romrakett. Teknologien der måler seg ikke mot alt det som foregår i kroppen hele tiden. Og da hvis kroppen har valgt å gjøre noe, så er det en grunn til det. Og det er viktig å finne ut hvorfor, og hvis man da kan gjøre noe med grunnen til det, så vil kroppen regulere det tilbake. Altså, helt enkelt eksempel med blodtrykk, da, fordi det er jo en folkesykdom, og det finnes utrolig mange blodtrykksmedisiner. Og når jeg jobbet som fastlege, så målte vi blodtrykk, og hvis det var for høyt, særlig over tid, så var det bare å begynne med blodtrykksenkende medisiner. Og da kunne man jo da teste liksom, hva hjelper, hva får blodtrykket ned, eller hva gir for mye bivirkninger, så er det alltid en ny å prøve, for det finnes så utrolig mange blodtrykksenkende medisiner. Men hvorfor har kroppen høyt blodtrykk? Det er jo fordi den trenger det. Fordi at hovedoppgaven er jo å frakte oksygen til blodet, og hvis ikke oksygenet kommer frem, hvis ikke oksygenet kommer frem til vevet, så er en reguleringsmekanisme fra kroppen å øke blodtrykket sånn at det er mer trykk på det blodet, sånn at det kan frakte oksygen til vevet. Så av en eller annen grunn så kommer det ikke nok oksygen til vevet, og da må man finne ut det i stedet for også. Hvis man senker blodtrykket, så har man to problemer. Da har man det problemet som var der i utgangspunktet, med at hvorfor kommer det ikke nok oksygen frem? Og man har for lavt blodtrykk til det man egentlig trenger.
Man kjenner da til flere og flere årsaker, da, for da går man jo bakover og bakover og bakover og finner til slutt roten, da, forhåpentlig. Ja, ikke sant? Det er jo sånn at, at en grunn til høyt blodtrykk hos deg kan være noe helt annet enn grunnen hos deg. Fordi at man må, når man ser hva som ligger bak, så er det mange forskjellige ting som kan gjøre at kroppen tenker at den må oppregulere blodtrykket. Så hvis man finner årsaken og fjerner den, så trenger jo ikke kroppen det høye blodtrykket lenger og vil regulere det ned igjen. Så en veldig sånn helhetlig måte å tenke på som virkelig, jeg blir helt sånn, ja, men dette er jo så logisk og en så utrolig smart måte å se det på, for man jobber på lag med kroppen i stedet for å bare dempe symptomene. Så jeg tenker jo liksom, folk som ikke har studert medisin, de vet jo ikke hva en lege lærer på medisinstudiet. Men man tenker, jeg tenker at denne måten å tenke på burde alle leger tenke på, da. Altså fordi at det henger så utrolig bra sammen. Og ja, hvis man ikke, ja, nå mistet jeg litt hva jeg egentlig skulle si da, men jeg ønsker i hvert fall å bli behandlet av en som tenker mer sånn enn en som bare gir symptomdempende medisiner og man ikke helt har peiling på hva det er som er årsaken, ikke sant? For eksempel, la oss bare ta et eksempel, epilepsi. Ja. Det kan jo være farlig å få anfall. Men tenker du da at man ikke skal gå på piller, men heller finne årsaken til det? Og det kan jo være av og til at man har vært utsatt for en ulykke, eller at noe er skadet i hjernen, for eksempel, som utløser epilepsi. Da. Kan det være at det ikke er reparerbart, da, den epilepsien, og at derfor så må du ha piller for epilepsi for eksempel å kunne kjøre, ikke sant, som kan være, da er det jo kjempefarlig å ikke gå på piller hvis du har epilepsi, jeg klarer ikke å si det engang. veldig bra eksempel, fordi det er jo et eksempel som kanskje er litt sånn, det er ikke enten eller, men Man må finne årsaken, og hvis man har funnet årsaken, så er det store muligheter for at man kan gjøre noe med det med de teknologiene som vi har her. Men selvfølgelig ikke alltid. Det finnes jo unntak, ikke sant? Hvor vi må si at det beste er at du tar medisiner, men egentlig er det nesten aldri at det å ta medisiner er det beste. Det finnes andre metoder. Faktisk. Okay. Og er det sånn at når dere tenker helhetlig, er det også psykologi i det, eller terapi? For jeg bare tenker at kanskje denne underliggende årsaken, da, kan faktisk komme fra barndommen, at noe skjedde der. Altså, det kan gå så dypt. Psykosomatisk? Absolutt. Det har vi også helt spesiell teknologi for oss å finne ut av. Da har vi faktisk noe som heter voice analysis, som er sånn at klienten da snakker inn i en mikrofon som er koblet til en datamaskin med program som er utviklet til å kjenne igjen frekvenser i stemmen som kan avsløre på en måte nyanser som man ikke kan høre med det blotte øret, da. Sånn at man kan se om det er noe underbevisst som man jobber med, som man ikke er klar over selv, eller ikke. Og så har vi da annen teknologi ved siden av, som man da kan, når klienten da snakker om det, og den teknologi, vi bruker den andre teknologien samtidig med at klienten snakker om det, så får det veldig bra effekt sammen. Ja, for det forstod jeg ikke helt. Så dere har veldig avansert teknologi, rett og slett, som dere bruker i forbindelse med alt dette. Er dette noe nytt, noe ny teknologi? Er det rett og slett at dere bruker en slags teknologi på en ny måte i helsesammenheng? Vi har til sammen 32 forskjellige teknologier, og de er litt sånn fra rundt omkring i verden. Noe fra USA, noe fra Russland, noe fra Sverige, noe fra Tyskland. Så, og det er
Det er teknologi som da vitenskapelige grunnleggeren Thomas Aksnes har samlet fra hele verden og satt sammen på en måte som er unik for health optimizing. Da. Så han har på en måte forsket fram den måten som vi behandler på i en helt spesiell rekkefølge på de forskjellige teknologiene som da bygger på hverandre, sånn at man får de beste resultatene. Så vi har alltid en veldig omfattende helseundersøkelse når en klient kommer, som tar opp til 3 timer, hvor vi da jobber for å finne de forskjellige underliggende årsakene. Og så lager vi da en behandlingsplan som da blir helt individuelt utifra hva vi finner. Og da hvordan klienten da skal gå gjennom de forskjellige teknologiene vi har for å få rettet opp i det. Det høres veldig spennende ut, veldig unikt og nytt. Og har du fått noen reaksjoner fra ditt gamle miljø, ditt gamle fagmiljø? Ja. Noe positivt? Skulle ønske jeg kunne svare ja på det. Det er selvfølgelig ikke alle som er negative, men jeg tror også det er veldig sånn at de som åpner opp litt for å tenke nytt, sånn som meg og andre, synes vi kanskje det er litt skremmende å heve stemmen, fordi at de som snakker imot er så veldig, de er veldig tøffe i måten å uttale seg på, og man har ikke lyst til å legge hodet på hoggestabben på en måte. Så det er vel dessverre litt sånn at norske legestanden er veldig skeptisk og tilbakeholden når det gjelder å tenke litt utenfor boksen og se ting litt fra på nye måter, noe som jeg synes er utrolig synd, men dessverre er det det jeg har opplevd mest. Ja, det er jo noen som må starte, tenker jeg, og sånn er det alt. Altså, det har vært sånn i hele historien, alt som er nytt, det får jo motstand. Så det er ikke noe nytt i historien, og noen er pionerere og må gå foran, og jeg tror de som nettopp er pionerere, de kjenner det, sånn som du kjente, så sterkt i kroppen. Kroppen blir fra, og du kjenner at dette er min purpose, og da er det en lykke som kommer med det, opplever jeg. Det er glede, og da er det sånn, ja, men da kan jeg jo ikke gjøre noe annet, fordi at, hvordan kan det være feil når det føles så gledesfullt? Det var akkurat sånn det føltes. Ja, nettopp. Ja, sånn, hvordan kan jeg ikke gjøre dette her når det passer så hånd i hanske? Ja. Alt jeg har vært igjennom og bakgrunnen og hvor jeg var akkurat da og hadde muligheten og hvordan kan man si nei da? Og da kommer den kilingen i magen som er bare så utrolig deilig. Det er sjelen det som snakker til deg, det er helt overbevist om. Og jeg synes det er så genialt din bakgrunn, ikke sant, som lege, fordi du tenkte, ok, skal jeg bli coach nå? Men nei, du skulle kombinere det i hvert fall akkurat nå. Og det guddommelige da, eller den universelle intelligensen, eller hva vi vil kalle det, er så intelligent. I min reise så har jeg jo sett at min skuespillerbakgrunn, den hjelper meg jo nå i det jeg gjør nå. Det av en utviklet stemme som hjelper meg å formidle, for eksempel, altså formidlingsevne. Dette her har kommet sammen, og det ser jeg ofte, at de tingene vi har gjort tidligere, selv om vi begynner med noe nytt, så er ikke det forgjeves, fordi at det trengte vi for den oppgaven vi har nå, da. Og det ser jeg klart i din livsvei, og at det er en rød tråd her, da. Det er det, og det er, man opplever det at når man ser tilbake, da, så blir det sånn at det er småting, plutselig faller på plass og bare, nei, men det var jo ikke tilfeldig. Jeg vet ikke, jeg kan fortelle et helt merkelig eksempel. Da jeg skulle gå på videregående, så var det en skole i nærheten av der jeg bodde, som var den skolen jeg sognet til. Og den hadde jeg ikke noe lyst til å gå på, for den hadde dårlig rykte da. Og så var det en annen skole i samme kommune som tilbød russisk. Sånn at når jeg da sa at jeg ønsket å lære russisk, så fikk jeg lov til å gå på den andre skolen. Så da jeg gikk på videregående, så hadde jeg russisk i 3 år, og
Det var et alt for vanskelig språk til at jeg orket å fortsette med det etterpå, så det har jeg aldri sett på siden, og det nivået man kom på liksom på 3 år var jo å lese disse kyrilliske bokstavene på sånn førsteklassenivå. Og jeg kunne spørre noen hva klokka er og ikke forstå svaret i det hele tatt, ikke sant? Men så kommer da, skal vi se, det blir jo noen og 30 år senere, så kommer jeg inn i health optimizing, og en av teknologiene vi har er fra Russland, og er ikke helt ferdig utviklet enda, så det er en prototype, og da står en del av tingene der på russisk. Og medisinske uttrykk er jo egentlig universelle, men bokstavene, de kan jeg lese, så da ser jeg hva som står der. Ikke sant? Ikke sant? Ja, men det er magisk. Det er magisk hvordan det er en rød tråd i vårt liv. Og det store spørsmålet som jeg ofte stiller spirituelle lærere er jo hvordan skjebne og frivillige går hånd i hånd. Altså, hvordan går det sammen? Og det går sammen, men hvordan, det tror jeg ikke hodet vårt kan skjønne i det hele tatt. Nei. Så det er spennende, er det? Hvordan har livet ditt endret seg sånn i forhold til den kunnskapen du nå har fått om loven om tiltrekning? Altså, hvordan har du brukt det i ditt liv og kanskje sett noe endre seg da? Det er jo snakk om før og etter på en måte. Når du skjønner det at du er ikke maktesløs i ditt eget liv da, ikke sant? Du har valg om hva du velger å fokusere på, som for 10 år siden da jeg hadde min nedtur, så fokuserte jeg jo bare på hvor fælt jeg hadde det, og hvor ille jeg følte meg, og nå kjenner jeg den angsten inni her, og så blir jo den større og større. Og det var jo helt ubevisst, man gjør jo ikke sånt med vilje, men jeg gjorde jo ting verre for meg selv, ser jeg nå. Og at man heller da, hvis man ser at ting ikke går helt den veien som man ønsker, så kan man fokusere på andre ting som er bra, og virkelig se hvor mye man har å være takknemlig for. Det er utrolig stor effekt. Men også det at, ja, men hvorfor skjedde dette? For det er alltid en grunn, ikke sant? Det er for at jeg skal lære noe. Og det å se på det på den måten, det er et perspektiv som gir så mye mer. Og fordi da vokser man, når man har liksom funnet ut, hva var det jeg skulle lære av dette? Da har man vokst. Og det er jo det jeg mener, altså en av flere ting som jeg mener vi er her for da, å vokse. Og dette med manifestering, det henger jo veldig sammen loven om tiltrekning, og nå som du er coach så kan jeg tenke meg at mange kommer til deg fordi at de vil manifestere det ene og det andre. Hvordan er din holdning til det? Altså jeg vet at The Secret var veldig på det at du kan tenke på det og da dukker det opp, men jeg tror at det går litt dypere enn det, at det har med vibrasjon og følelser også å gjøre. Så hva er din tilnærming til manifestasjon? Ja, godt spørsmål, skal vi se. Det er jo sånn, det er ikke så lett som det er som det blir framstilt i The Secret, at man bare kan sette seg ned og tenke på det. Men jeg så The Secret om igjen her for et års tid siden, og da må jeg si at, nå vet jeg ikke hvor lenge det er siden du har sett den, men jeg må jo si at ja, det var mer nyansert enn jeg husket den. Faktisk så blir egentlig alt sagt, men det er kanskje det at det er på så kort tid og det er så nytt og så ukjent at man ikke greier å ta det helt inn, så det blir litt, jeg satt liksom med den ideen at det ble litt framstilt som at greide man å tenke nok sterkt nok å være at man er takknemlig for å kjøre en rød Porsche, så kommer den omtrent, men sånn er det jo ikke, og faktisk så blir det heller ikke fremstilt sånn i The Secret, men det er lett også, jeg trodde, jeg tenkte i hvert fall det før jeg så den om igjen. Men nei, det henger jo sammen med, ikke sant, det ubevisste, og alt dette her henger jo sammen med hvordan vi har det, ikke sant, hvis du tenker på, hvis du skal manifestere noe da, ja, la oss ta en rød Porsche som et eksempel da, siden jeg nevnte det, så er det jo ikke så lett for deg å tro på at du kan få den. Det kan koste masse penger, og du har kanskje ikke de pengene, og veien fremover er, ikke sant, du lurer på, hvordan skal man få dette her til? Og så sier da loven om tiltrekning, eller disse stegene, at du skal ikke tenke på hvordan, det skal du overlate til universet.
Men så har du så, og det er dette her som er det underbevisste, disse tankene om at ja, men jeg har jo aldri fått til noe sånt før, det skjer jo ikke meg, jeg er ikke verdt det, det er en veldig grunnleggende følelse som man kan lære så mye av. Hvis man kan gå inn og forandre noe på den, så er man kanskje litt nærmere å tiltrekke seg i hvert fall en rød bil, da. Ikke sant? Så det handler om hva man unner seg selv, og hva man føler at man er verdt, og egentlig om egenkjærlighet. Hvis du føler at du elsker deg selv høyt nok til å unne deg en rød bil, da. Eller en rød Porsche, mener jeg. Hvis det er det du ønsker deg aller høyest, så, og du elsker deg selv så høyt at du vet at du fortjener den, da kommer den. Men det er ikke så lett å være der. De fleste av oss er ikke der. Ikke sant? Og alt det man lærer på den veien, det er egentlig det som er... Ja. Ja. Jeg er helt enig med deg, fordi at jeg snakker også mye om det å finne sin purpose, men ja. Det handler jo ikke om the end result, altså det er jo egentlig veien dit som jeg forklarer hvordan man kommer dit, fordi purpose kommer ikke ved å bare ha fokus på det i dag, og så kommer den i morgen. Det er en reise som man tar da, som inneholder noen steg. Og det går opp og ned og frem og tilbake i sirkler, men man kan liksom tenke sånn, åh, var det ditt vi skulle? Ja, men så spennende. Og, ja, men skal vi hit nå? Ja, vel, vi ser hva som skjer. Ikke sant? Ja. Og prøve å slappe av og ha det litt gøy underveis da. Ja, for du snakker også om at når vi er åpne og lar ting komme til oss, så er det fantastiske ting som vil komme vår vei, sier du? Ja, og det vil jeg jo si at jeg virkelig har opplevd selv da. Med dette som har alt som har skjedd i mitt liv på 3 år, hvordan livet har forandret seg da, fra det øyeblikket hvor jeg trodde at alt skjedde mot meg på en måte, til å forstå at ja, men det skjer jo gjennom meg, og at det gir et så mye større perspektiv, og da får man også øynene opp for det at oi, dette her som skjedde nå, det er det jo jeg som har tiltrukket meg. Og hvis man da, også for de negative tingene, men man tar det som lærdom og går videre, så mener, da åpner det dette virkelig. Hvis man greier å være takknemlig, ikke sant, så tiltrekker man seg mer ting å være takknemlig for. Selv om man kanskje ikke helt vet hva, men det er jo noe av det spennende, ikke sant? Det er jo ikke sånn at det skjer bare gode ting for en med hele tiden, men at de ikke så gode tingene har en veldig stor mening, som det er meningen du skal vokse av. Og så kommer man videre til den, så kommer, ikke sant, this too shall pass, så kommer man over kneika, og så skjer det noe helt fantastisk på den andre siden. Eller det som også er jo litt sånn, nesten humor fra universets side, hvordan dette fungerer. Hvis du ikke har lært noe av det, så skjer jo det samme om igjen. Du får... Ja, da. Helt til du har lært av det. Ja. Så det er kanskje noe av det mest komplekse å jobbe med. Det handler jo også om vaner, og da tror jeg det handler om å finne roten i det mønstret, ikke sant? Hvorfor startet det mønstret egentlig? Så det igjen peker på, her er det noe healingarbeid å gjøre da. Ja, sånn at som law attraction coach, så synes jeg at det er det som er spennende å jobbe med, mer enn det å manifestere noe helt konkret, liksom. Sånn, så synes jeg det er mer spennende med å finne mønstre og løse opp i de, for da skjer det store ting. Nettopp. Hva slags resultater har dere på klinikken? Vil du si at du ser helt andre resultater enn du gjorde som lege i forhold til at folk får det bedre og blir friskere da? Ja, det vil jeg si. Det er veldig fascinerende å se hvordan disse teknologiene virkelig kan føre til helt utrolige resultater faktisk. Og folk som har ligget rett ut med ME i 8 år,
blir bra, rett og slett. Og det en utrolig glede, og det så utrolig givende. Pluss at det en utrolig mye morsommere måte å jobbe på, da, enn å bare skrive ut en resept på noe som dekker over symptomet. Det kan heller hjelpe med å komme videre. Ja, det jo en stor greie i vårt samfunn i dag, altså dette her med TT-syndrom og fatig og sånne ting, så det jo fantastisk om du ser resultater der. Opplever du at det forskjellige grunner til at man har det? Altså det ikke noe lik årsak? Ja, jeg ser at det kan være forskjellige grunner, men det henger veldig mye sammen med kosthold og livsstil også. Og det ikke sånn at jeg sier til folk nå at du har skyld selv, du må endre kosten din, men det så, ikke sant? Det henger så mye sammen hva vi putter i oss og hvordan kroppen jobber med den næringen den får. Det skal jo være bensin som skal omdannes til energi, ikke sant? Og hvis man har over lang tid spist ting som gjør at cellene ikke jobber optimalt med å produsere energi, så sier det seg selv at man blir sliten, ikke sant? Og da, det ofte ikke bare én grunn, men at man har det, og så kommer det en annen ting i tillegg, og så skjer det noe på det personlige planet i livet som dytter en ut for, og så greier man ikke å reise seg igjen. Ja, nettopp. Body, mind and spirit, på en måte. Ja. Wow. Veldig spennende. Hva gjør det med oss å leve ubevisst? Altså, du har begynt å leve et bevisst liv. Hva gjør det med oss å leve ubevisst? Jeg tror at, altså, jeg kan jo se på meg selv før og etter, så var det jo på en måte ikke noe sånn veldig mening med hvordan jeg levde før, da. Det var liksom gå på jobb, tjene penger, for man skal jo ha mat og klær og tak over hodet og sånn, ikke sant? Og så blir man sliten, og så skal man greie oss å få lagd middag og putte ungene i seng, og så sitter man på sofaen og ser på et eller annet for å få tiden til å gå til man legger seg, og så sover man kanskje ikke så godt, og så begynner det på'n igjen, ikke sant? Og det går jo på en måte helt greit. Det går jo helt greit, i hvert fall over lang tid. Det jo mange som opplever, plutselig så går det ikke lenger. Men det kan gå veldig lang tid før man kommer dit, og da har man jo mange år hvor man har levd sånn helt greit, før det eventuelt skjer noe, da. Men så det gjør oss jo litt sånn likgyldige, og man ser liksom ser på det som om de negative tingene som skjer er på en måte som om det noe som ute etter deg, da, at det nei, hvorfor skjedde dette meg nå igjen, ikke sant? Og da det jo sånn at det skjer igjen og igjen når man ikke lærer av det, som et sånt mønster. Så det å leve ubevisst, det blir på en måte, da blir det sånn at man går i den samme tralten igjen og igjen og igjen og bryter aldri ut av mønsterne. Det skjer ikke så spennende ting. Man ser frem til ferien, og så plutselig var ferien over, og så er man tilbake på jobb, og ting på det jevne hele tiden. Det helt greit, og litt sånn, i forhold til hvordan jeg føler det nå, litt sånn uinspirerende, kanskje. Ja, du blir kalt legen som så lyset, og det lyser ut av deg, så... Takk. Jeg ser veldig ofte det i øynene på folk, om de på en måte er til stede, og gnisten tent innvendig, da. Vi kan ofte se det i øynene, om sjelen til stede, da. På en måte har sluknet lyset ditt litt, og jeg tror at lyset alltid der inne. Det bare venter på å bli tent på, da. Ja, helt enig. Er det noe mer du vil dele med oss i dag, noe du synes er viktig å dele? Jeg vet at du foredragsholder også, og kanskje da noe, har du noen drømmer for fremtiden? Hva det du ser for deg at du vil skape mer av? Nei, jeg drømmer jo om, det hadde jo vært utrolig fint om den konvensjonelle legestanden kunne våkne litt, da, og ikke være så
i forsvar, ikke sant? At man kan være mer i samarbeid. Vi har jo noen apparater her som virkelig kan utfylle det som man gjør i det konvensjonelle. Og omvendt, det hender jo at det sier til klienter at jo, men gå til fastlegen og ta de og de og de blodprøvene, og så kom tilbake med svaret på det. Eller gå og ta et røntgenbilde, vi har ikke røntgenapparat her, ikke sant? Sånn at det samarbeidet synes jeg jo er noe jeg drømmer om, at vi ikke skal stå i hver vår leir og snakke ned om hverandre, men at man kan se at jo, de har noe å komme med de også, og omvendt. Det er virkelig noe som jeg håper vil skje, og at man kan få mer fokus også på forebyggende medisin. Jeg var litt inne på kosthold i stad, og jeg kunne spørre om å gjette hvor mange timer om kosthold som jeg hadde på medisinstudiet på Tyskland i Tyskland på 90-tallet. Nei, jeg regner jo med at det var sitt eget fag. Ja, ikke sant? Ja. Nei, det var null. Så, oi! Ja, jeg håper jo det er annerledes nå. Det begynner jo å bli en del år siden. Men at det med at man kan ta vare på seg, at man kan være forebyggende selv, at det er ting man kan gjøre selv, at man kan ta ansvar for sin egen helse, at man ikke er maktesløs. Ja. Og bare sitte der og vente på at det kommer en sykdom, men at man kan gjøre ting selv. Det skulle jeg virkelig ønske at det ble litt mer snakk om, også i media og også i den konvensjonelle medisinen. Også sånn. Nå har du for eksempel snakk om munnbind og sånn, men ingen sier noen ting om kosthold i forhold til det å være bedre rustet mot en virusinfeksjon. Ja, det er mye prat i media om alt vi kan få av sykdommer. Ja, det er det. Ikke hvordan vi kan holde oss friske. Nei. Det er kanskje ikke så veldig spennende å skrive om. Skik, holder du deg frisk? Ja, ikke sant? Jo, men det burde det jo være. Altså, det er virkelig noe som burde interessere mange. Mm. Ikke sant? Og det ville spare samfunnet for en god del penger. Så det er absolutt veldig interessant for allmennheten. Jeg synes ting begynner å skje. Jeg føler ting er i utvikling. Men det er gradvis, og det er, som jeg sier, liksom pionerer som man går foran. Og plutselig så kommer det en endring. Det har jeg tro på. Jeg velger å tro på det. At det blir virkelig endringer. Så hvor kan folk få tak i deg, eller hvor holder du til, hvis noen nå føler for å, ja, reach out? Jeg holder til på Stabekk, rett utenfor Oslo, på Stabekk i Bærum. Og adressen til hjemmesiden vår er oslo.no.healthoptimizing.com. Litt komplisert, fordi det er en del av... Jeg legger under her. Ja, gjør det du. Og så har vi også en Facebook-side, Health Optimizing Oslo, hvor man også kan chatte med oss. Så. Ja, så bra. Der ser jeg du har noen videoer også. Så du deler litt kunnskap og ja, person. Nei, veldig bra. Tusen hjertelig takk for ditt spennende og fantastiske arbeid. Og så bra du følger hjertet og fulgte den indre stemmen. Fantastisk arbeid du gjør. Og tusen takk for at du stilte opp i dag. Tusen takk for at jeg fikk være med, Jannicke. Takk for at dere så på. Masse lys herfra. Ha det bra!